Velkommen til Pustepausen podcast. Du, jeg så på t-shirten din i sted, og der står det jo Abercrombie & Fitch. Og jeg innså nå, når jeg så på den i sted rett før jeg spilte inn, at hele livet mitt, jeg trodde det var Amber. At det stod Amber? Jeg alltid trodde det var Abercrombie & Fitch. Ja, for de sier jo sånn For når du sier det Abercrombie, så kunne det vært en M der, som har lurt seg inn liksom. Ja, men altså den t-shirten i seg selv er jo egentlig ikke så fin. Det var i Paris for noen år siden. Ja, det er det, jeg likte fargen. Det ser jævlig sånn comfy. Ja, nei, jeg synes det er en digg. Ja. Og apropos å slite med å uttale ting eller lese feil, så har vi med oss gjesten i dag, Natalia Lambrecht. Lambrecht, ja. Velkommen. Ja, det var ikke meningen å fornærme det etternavnet, men det er litt vanskelig å uttale det. Ja, du er ikke alene. Nei, men hadde Andreas riktig det? Yes. Ja, det er bra. Nei, men det er kjekt å ha deg med her i dag. Jo, takk for at jeg fikk komme. Ja. Og jeg faktisk er Andreas, det har ikke jeg fortalt det jo, men første gang jeg så deg, Natalia, det var på, jeg husker ikke om det var på Elixir, eller om det var på Sats der på, jeg tror det var på den nye Satsen på Laksevåg. Og det første jeg merkte med deg, det var håret. Jævlig stilig det håret. Ja, det er kult. Ja. Er det noe i bakgrunnen med den? Det går jo litt tid, gjør ikke det? Jo, når de fletter da. Ja. Men bakgrunnen er jo egentlig at det tar mye mindre tid når du står opp på morgenen, sant? Ja. Veldig lite hårstell. Ja, det kan jeg tenke meg. Ja, for det er bare opp i en flette, og så... Ja, du tar det opp i strikk, og så det liksom, ser det stelt ut. Ja. Det, ikke mer å gjøre med da. Jo, men det er jo liksom blitt sånn kjennetegnet på en måte. Det er... Hun med flettene. Hun med flettene. Ja, rett og slett. Men det er jo unikt også. Du ser jo ikke mange som har sånn hår liksom. Nei, men jeg føler jeg kom litt til det siste. Jeg vet ikke, det var jo en trend. Jeg tror ikke på 90-tallet liksom, så var det en del tjekk med det. Så på det siste så er det flere og flere, så vet ikke. Jeg har kommet litt inn igjen, så jeg begynner sosiale medier og diverse. Ja. Jeg tror det er Natalia som har startet denne trenden. Ja. Hun var der før det ble mainstream, rett og slett. Men det er faktisk vittig, for jeg har jo... Når du er jo loka litt sånn på Instagram og alt dette, og jeg må jo selvfølgelig bare loka litt også før når du kommer. Og så fant jeg noen bilder av deg der du ikke hadde det. Og det var akkurat... Oh, wow. Det var akkurat jeg så var jeg sånn... Hvem? Ja... Jo, det er jo hun. Litt sånn her, for jeg har jo kun nøye så lenge jeg har visst om deg og kjent deg, så har du alltid hatt det. Det er ikke helt det samme. Nei, det er ikke det. Nei. Jeg har liksom følt litt på det at når flettene er kommet ut, og så er kanskje gått 2-3 veker, så er liksom identiteten min borte. Ja. Så det er liksom stress litt med å få det på plass igjen. jo, men det er jo akkurat sånn som jeg sier, de der som går med sånne rasta-fletter og sånn også. Mm. Der var det, jeg faktisk så en video for ikke så lenge siden, og en som hadde rasta, men den har fått noe sånn, dyr, altså nå snakker vi om å ha det i 10 år. Altså de vasker jo det lite og litt sånn her med den der rastafari. Tenk på sånne dreads. Ja, dreads, ja. Og da var det sånn at de legene skulle, de måtte klippe av det håret. Men da var han virkelig lagde et nummer ut av det. For det at, nei, dere må ikke gjøre det. Ja, fordi det var ødelagt eller fordi det var... Ja, nei, det var et dyr som hadde råttnet inne. Han hadde badet i sjøen eller et eller annet og fått et eller annet. Så da, damen hadde klaget sånn for det stinket. Ja. Men da var det sånn, da er det liksom, det er en sånn mentalitet som de har, der liksom, det er jo, symboliserer jo et eller annet, sant? Og da var det bare, nei, du får ikke klippe det. Men klippet det til slutt, selvfølgelig. Men jeg tror ikke det er så jeg er gale med det, hvis det hadde hatt en 20 stjerne til å klare seg i det. Du hadde tått han ut. En krabbe. Henger der, og din samboer Lasse hadde bare, du, gir du fjerne det? Hvem er den rapperen som tok sånn her... Diamanter. Han hadde sånne dreads med laget av diamanter. Sånn hvorfor greier ikke å parkert inn? Hva heter det? Nei, han operert. Det var en diamant i midten her, var ikke? Det finnes flere mennesker, så det kan være. Men det var en som hadde liksom sånne diamanter. Det var det ser ut som dreads, men de diamanter liksom. Ja, det er jo sånn sykt ut. Så jævlig sykt. Ja. Bare stjeler håret. Jeg tenker det at du må få deg sånn, Andreas. Ja. Jeg tenker at du har det klær med. Bare to sånne nye. Sånn her Westlife. Ja, det har vært riktig kult. Ja. Men sånn, så dette er jo hårpodcasten, og det er jo det største temaet vårt nå. Ja, vi ville ikke ha noe tale med her for å snakke om hår, men vi ville bare påpeke det at du har utrolig flott hår, og det er ganske unikt, og det er veldig kult. Det er jævlig stilig. Nevneverdig, liksom. Ja, det er det.
Men du har jo faktisk, for de som ikke vet det, da, de som ser dette her, som kjenner deg, de vet jo dette her, men dere andre som gjerne ikke har sett en tale før, det at du har jo startet sånn egen treningssko. Blir ikke det? Treningsløftesko? Jo, stemmer. Ja. Og det heter jo High Voltage. Yes. Ja, og det jeg alltid har lyst til å høre med deg, for vi har jo hatt samarbeid litt av at jeg har jo laget promovideo for dere. Og to fotoshoots har vi hatt. Ja, det stemmer. Ja. Og skoen er jo dritkul. Jeg måtte jo hanke inn et par, Andreas. Jeg bruker jo på trening av og til. Men jeg har lyst til å høre, sånn, jeg har aldri kjent noen som har sånn, jeg har jo, kjenner jo folk som gjerne har startet noen sånn kleskolleksjon eller et eller annet, men det er veldig vanlig. Men liksom sko. Ja. Og hva, altså, når du startet med det, hva liksom, hvorfor akkurat treningssko? Det er jo flere årsaker, det er jo mange tanker som kommer og gikk. Men jeg startet jo egentlig med at jeg ville ha treningsklær. Treningsklær, ja. Alltid lyst til å bli klesdesigner siden jeg var liten. Ah, ja. Siden jeg var 8 år så begynte jeg å sy kjoler og alltid suttet klistret bak symaskinen frem til videregående, liksom. Kult. Så det var jo i hovedsak klær. Men så når jeg da begynte å satt i gang med å liksom finne designere og og få produsere klær, da eksploderte jo her treningsklærmarkedet. Og da var det bare sånn, fuck det da. Ja, ja. Det er så mainstream det. Ja, det er, ja. Så da, da gikk jeg videre etter, jeg har jo også alltid hatt en svakhet for sko. Da er det jo velbemerket høye hæler og spesielle sko, og synes det er gysla fett. Ja, kult. Og så tenkte jeg, da matcher jeg liksom den designerdrømmen med å designe sko. Ja. Så da satte vi ned og begynte å tegne, og så tegnte jeg liksom et utkast til noen sko, og så fant jeg en designer, skodesigner. Og så tok jeg, eller så han liksom lagde tech packs, da, technical package, av disse skoene, sånn at vi fikk produsert det av en fabrikk i Kina. Men det er du som har designet hvordan han ser ut, sant? Jeg har designet hvordan han ser ut, men designeren har jo all den der tekniske kurset, altså, så er oppskriften da, som disse her fabrikkerne trenger. Da har jo ikke jeg noe kunnskap om hvordan jeg skal lage. Nei, da er det greit å få noen som er inne i det. Jeg vet hvor den nål der, altså hvordan det skal feste seg og alt. Ja, det er arkitekt-tegninger. Ja, det blir jo litt det. Ja. Men hva er den største utfordringen du merket når du startet det? Altså, det må jo ha vært et eller annet så... Det var vel litt det vi snakket om i sted. Det var vel litt interessant, det visste ikke jeg... Det er penger. Ja, før vi begynte her, så var det litt sånn, det er økonomien, Det er uten tvil økonomien. Så da ble jo med at jeg flyttet inn på kontoret der jeg jobbet, elektriker. Så jeg hadde sånn litt sånn 3 kvadratmeter rom, der jeg bare slo ned en madrass, og så... De gjorde det, ja. For det er dedikert. Der fikk jeg bo gratis. Så da fikk jeg spare penger. Så da begynte jeg da et par år, til halvannet år, eller et par år, der jeg bodde der og satt penger til CS. Det er sånne historier, så det er det. Om 10 år, når alle går med high voltage sko, så kommer de til å se tilbake med en podcast, og høre det. Hun bodde inne i 4 kvadratmeter der, og for at dere skulle trene godt, og ha pene sko. Nei, men det er kult, men det visste jeg faktisk ikke. Er det skikkelig dedikert? Ja, det er kult. Nå skal jeg si at det er ganske godt. Ja. Jeg hadde liksom det på kvelden, så hadde jeg da for meg selv et eget kjøkken og eget bad. Og, ja, det var det, ja. Ja, så det var jo det var ganske fint. Det, ja. Hadde jeg bodd i et sånt der bofellesskap i Bergen by, så det var litt trengere og verre, tror jeg. Så jeg skal ikke klage. Nei, men da tar jeg tilbake det jeg nettopp sa. Hun hadde det helt greit. Nei, men kult. Og det er jo forskjellige typer. Du har jo rød og... Ja, hva blir det? Jeg har jo faktisk en sko her. Det er jo den jeg liker best. Det er jo den svarte med sånn gul. Så kan jeg se her. Og den kan jo man også kjøpe sånne ekstra lisser, så jeg har godsnakket med Natalia nå før vi begynte. Jeg skal få noen svarte lisser her også. Så er jo den svart-grå. Svart-grå, og så rød og svart, ja. Ja. Og selve, altså jeg er jo ikke sånn som trener sånn som du gjør. Jeg er jo litt mer, for du er jo, du løfter litt tyngre enn meg, tror jeg faktisk. Nei, jeg er ikke sikker på det. Ja, nei, vi skal ta det på. Men da er det rett og slett, de gangene jeg har gått med disse her, jeg går ikke med de hver gang, men hvis jeg skal ta markløft og litt sånne ting, der jeg kjenner jeg må ha noe stabilt som holder det i gang. Da er faktisk disse her, Andreas, disse her er faktisk jækla gode. Disse fungerer, altså de fungerer til det de skal fungere til, rett og slett. Og så det verste av alt er jo det at de gjelder komfy også. Ja, men det er ikke sånn som de andre løfteskoene, så gjerne er sånn, de er
stiv og hard, og så når du skal gå, så er det akkurat så går med sånne skøyter. Har du gått med skøyter før, sånn her på bakke? Det er helt jævlig. Men disse her er faktisk jækla gode, og jævlig kule også. Skøyter? Jo, du vet jo det, når du står på skøyter på iskanten for eksempel, så skal du bare gå de et par meter med skøyter, så går du liksom sånn sånn her klokk. Stumper deg bort. Ja, det gjør du ikke med disse. Og bare faktisk en, jeg tror det var 2 eller 3 uker etter at jeg gikk med disse her, så traff jeg en på sats på vestkanten. Eller, vi hadde bare øyekontakt da. Men jeg så at han hadde de. Og han, men han hadde den røde. Og så så jeg, for du ligger jo merke til de med en gang. Du, det er jo kjennetegn her med de her stripene også, sant? Og da så jeg det at han også så på meg, og vi bare så på Vale. Og så gjorde, for begge to hørte på musikk, sant? Så var det liksom bare sånn, en liten sånn, der. Og han bare er tilbake bare, der. Og så gikk vi, det var liksom wow, det. Ja, men du, for ja, vi hadde liksom, jo, bare med skoene, sant? Jo, for da vet du sånn, jeg vet det, ok, da har han tatt kontakt med hun, eller bestilt de der, og jeg vet liksom litt i bakgrunnen, og så bare sånn, ok, greit, du har sittet pris på gode sko, og jævlig kule og greit, og sånn. Men du trener jo med deg selv også, sant? Ja, jeg trener jo kun i dag. Så jeg har hatt et par episoder hvor jeg liksom har for eksempel tatt på meg sånne vanlige joggesko, alle andre går i, sant? Ja. Og så kom jeg og så bare, fuck, at jeg skal trene legger i dag. Det går ikke, det er uten. Og du kan ikke trene legger i vanlige joggesko. Det går ikke, det. Det går ikke. Nei. Det går ikke, så det, men det tenker jo ikke vanlige folk på, sant? Når de ikke har prøvd sånne type sko, så vet de ikke hva de liksom går glipp av. Så trener de seg joggesko, nå skal de trene skulderpress, og så står de og vingler og sliter og... Jo, men det, jeg tror kanskje det at disse skoene her, for det jeg har prøvd i hele fjor og i år nå, prøve å få Andreas til å begynne å trene, det kan hende at dette her kan gjøres svart ut. Svart og rød er kanskje det. Ja. Hadde vært svart og blå, da hadde jeg allerede vært... Da hadde jeg tatt deg igjen nå, René. Jo, men vi kan skaffe blå Elisa til deg. Jeg kan prøve å få fikset noe til deg. Går du med de da? Oi, det er det jeg tenker på nå, svart og gul og blå. Det er faktisk, kanskje det er nøkken til... I disse tider så er det jo samfunnsrelatert, og gult og blått. Åja, faktisk. Ja, det er jo det også, faktisk. Ja, ja, der var det nok i bakhodet. Det var grunnen til at jeg sa det, ja. Ja, ja. Nei, men du tenker på det også, ja. Ja, det er flott. Nei, men jeg er utrolig fornøyd med disse her, og de som ser dette, som gjerne også har disse her, de kan sikkert, de tenker helt sikkert det samme. Og vi legger jo kontaktinformasjonen ned på... Ja, hva er det? Descriptions, eller info-greiene her. Så der kan de få direkte link til hjemmesiden din, sånn High Voltage. Det heter jo High Voltage, sa jeg? High Voltage, ja. Hjemmesiden High Voltage Sports. High Voltage Sports, ja. Og det er Instagram. Det er nettsiden, men nå selger vi også på Nordic Power i G4 i Sandnes. De selger sko nå, og så Gymsport selger sko nå, og på hjemmesiden sine. Ja, ok. Så de kan gå på Gymsport og få kjøpt de der også? Yes, ja. Det stemmer. Ok. Nei, men det, da skal vi ta oss en tur i neste uke, Andreas, og kanskje prøve litt, sant? Ja, det synes jeg. Men det er jo tidlig også, sant? Du går jo med disse her på trening hele tiden, og du er mye på trening, og det er jo rett og slett fordi at du driver jo også med, nå husker vi snakket om det i sted, men ikke sånn bikini-fitness, men... Hva var det het, Andreas? Det het, Natalia. Body fitness, ja. Ja. Riktig. Ja. Og hva er det forskjell på det og bikini fitness? Nei, altså det er jo, du er jo litt mer, du er større, du er litt mer definert, så du poserer på litt andre måter. Ja. Mm. Så vi har jo noen faste quarter-turns. Bikiniene, de har jo for så vidt de også, men de er litt mer, hvordan jeg beskriver det da? Litt mer nærmere missekonkurranse enn figure, litt mer mot body fitness. De bygger litt mer på skjønnhet på beginner fitness enn hva de gjør i body fitness. Men det er jo en fitnesskonkurranse på beginner fitness også, så det er jo ikke på like linje. Så body fitness, det som du driver med, da er det litt mer fokus på at du er veltrent. Men også selvfølgelig, du er jo, håper jeg si... Ja, altså hvis du har en bikini-fitness som står her, og en body-fitness her, så ser du at de er jo godt trent begge to. Men body-fitnessen der, og er det litt mer, det er litt mer kjøtt. Du har gønnet litt mer, ikke sant? Gjerne litt kraftigere rygg, litt større skuldre, og litt, du skal være mer definert. Bikini-fitness, hun har garantert ikke gått med high-voltage-skoene. Men det har body-power. Nei, men det er jo kul. Men det er jo veldig fascinerende. Vi har jo, sånn som i fjor, hadde vi med litt folk også, og så har
drevet med trening. Og vi skal jo ha med Lasse, din samboer, som driver jo med dette her også. Ja, han driver jo ikke med bikini-fitness, men han gjør... Hva er det han driver med egentlig? Han driver med classic bodybuilding. Classic bodybuilding, ja. Mm. Og da er jo det, for i og med at dere er jo dream team, dere to, så dere bor sammen, dere har på en måte samme livsstil da. Og så er jo det med at når dere trener dere opp da til to forskjellige klasser, kan man si det? Ja, det må jo være da, for det er jo mann og damer. Ja, selvfølgelig, ja, jo. Men hvor, er det noen forskjell på, for går dere, trener dere sammen, eller sånn at dere... Nei, det går ikke. Det går ikke. Hvorfor går ikke det? Altså. Nei, jeg vet ikke. Har du trent med Katrine? Ok, det går ikke. Nei, okay, da vet jeg. det er greit. Jo, men dere trener jo på en måte. Altså, hvis dere kjører etter trening sammen da. Ja, det kan vi gjøre. Ja, det kan vi gjøre. Skal vi hive på noe sånn bra tunes, liksom, og bare motivere hverandre til å gønne på. Men i det vi kom inn fra gymmet, så er det bare sånn, god trening. Kjenner ikke hverandre. Jo, da, men er det noen sånn spesiell måte, altså jeg går jo ut ifra at dere må trene på forskjellige måter på en måte, altså du skal jo definere den kroppsdel, han skal definere den kroppsdel, altså det er jo vel forskjellige måter dere, med tanke på mat og... Ja, det lukter jeg også på, liksom hvordan kosthold, om dere spiser det samme. Og... Han spiser mye mer enn meg, uten tvil, mye mer. Trening er jo altså, da kan det være stort sett det samme, bortsett fra at man har to forskjellige treningsprogram. Vi trener jo begge for volum og for å bygge størrelse og, så det er jo ikke store forandringer sånn sett, men så kanskje jeg ønsker litt ulike fysikk enn hva han gjør. Han har jo kanskje et stort fokus på bryst gjerne, sant? Fordi han er som bygger, så trenger han bryst. I bodyfitness så trenger jeg ikke bryst. Der jeg liksom har for stort bryst, så ikke da, kan da nesten bli dømt ned i bodyfitness. Det du skal gjerne ha den der V-taperen, du skal ha store skuldre, du skal ha stor rygg, men du skal ikke ha for kraftig definert bryst. Ja, det har jeg ikke tenkt over på faktisk. At, hvis du har for store bryst, hvis du har for store skuldre også, for eksempel, altså, det er liksom sånn med størrelsen på at det skal være proporsjonert, eller hvordan blir det altså, i forhold til lår, i forhold til idealet i den kategorien, sant? Så bikini fitness har jo ett ideale, du har den nye kategorien wellness, for damer da har du liksom svære lår og glutes, og da, det er jo ett ideale, så da skal du liksom ikke ha så veldig stor overkropp, men veldig stor underkropp. Ja, ok. Altså, sånn er Brasil brasiliansk, det er nesten det startet der. Ok, da, jeg har lyst til å være med en gang på trening med dere. Bare være med på, altså, nå trenger ikke jeg å trene til det som du skal posere til, og det som Lars skal posere. Men jeg har bare lyst til, for jeg er veldig fascinert av hvordan folk trener. For jeg har vært på trening også, og gjerne med andre, der jeg vet at han eller hun, de stiller på forskjellige ting. Og så ser vi det dere gjør, at det er jo veldig sånn, dere tar dere god tid på muskulaturen, dere gjør det skikkelig. Så for eksempel, når jeg er på trening, sant, så er det bare sånn, jeg skal bare gønne, sant? Jeg vet jo ikke hva jeg driver med egentlig. Jeg har bare gjort det, jeg elsker det, sant? Men liksom, jeg fokuserer ikke kun på det og det og det. Jeg skal gjennom kroppen to ganger i løpet av uken, rett og slett. Men sånn, å få en sånn skikkelig sånn gjennomgang, sånn, ja, hvis du skal sånn og sånn og sånn, så må du gjøre det og det og det. Og det er sånn som jeg synes er gøyt. Og det kunne jo hjulpet deg også, Andreas, på din treningskarriere, som skal starte snart. Min karriere, ja. Ja. Men det er jo interessant å høre, og akkurat sånn som med, når du skal stille og sånn da, jeg ser jo bare for meg det med det psykiske med maten og dette, ikke de store utfordringene med dette. Det er jo tungt, men når du kommer inn i zonen, så går det liksom greit. Ja, det gjør jeg. Så det er sånn, når du, jo nærmere du kommer konkurranse, jo mer fokusert blir du, og jo mindre betyr mat, egentlig. Ja. Men du kjenner jo på det når du, altså for min del så har jeg gått veldig, veldig, veldig lågt på kalorier. Denne preppen så har jeg jo fått jamt og trutt cheat meals, men jeg har gått nesten, altså i flere veker nå, så har jeg gått 100% keto når jeg ikke har cheat meals. Så det er jo liksom no carbs, veldig lite fett, og så har jeg liksom innimellom, liksom, så får jeg et cheat meal her og der. Men det er tungt. Når du er i den boble, som du sier, så er det litt lett, at det blir jo næring i forhold til... Det er nesten litt sånn at når du kjenner at det begynner å bli sånn småskjelven i kroppen, og du kjenner at ting begynner å bli tungt, da begynner du nesten å bli sånn, nå skjer ting. Nå skjer ting, nå nærmer vi oss. Men ok, du nevnte dette med cheat meal.
Ja. Hvis meg og Andreas nå hadde sagt her nå at, jeg tror det hadde vært høydepunktet. Ja, ja. Men hvis vi hadde sagt nå da, nå er det nå på lørdag, nå skal vi spandere en cheat meal på deg, Natalia. Hva hadde du valgt? Bare sånn, dette er den cheat meal du ville hatt. Ja. Åh, det er så mye. Det kommer så an på. Ja, det gjør det. Hva hadde jeg sist cheat meal? Hva, ja, så, ja. Hva er grenser? For noen ganger så får jeg et tak, sant? Veldig, ja. Siste gangen så har jeg gjerne fått 1002 kalorier. Mm. Hva du vil for 1002 kalorier. Okay. Ok, så du har cheat meal til en viss grad. Du kan ikke bare slå deg helt ut. Nei. Det er sant. Nei, ok, så ja. Sant? Så da er det kanskje det som bare, ja, men det må få min en box, Ben & Jerry's. Ja, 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 ja. Eller så er det kanskje i dag er sushi. Ja. For det er clean, og jeg har ikke lyst til å holde på for mye vann over lengre tid, sant? Mm. Ja, ok. Så det varierer. Det varierer veldig. Ja, det er vittig at du sier det, for sånn som Andreas... Jeg fant du skulle si en sånn feit burger. Ja, jeg har tenkt sånn, ja, men Ben & Jerry, den var innertiden, den er, ja. Står og stiller meg bak uansett. Men ja, så du har cheat meal, men det er jo selvfølgelig kalori i den. Jeg tenkte jo bare sånn, ja, cheat meal, da kan du bare gønne så mye du vil. Så det er ikke det, altså. Det kommer litt an på hvem og hva... Cheat week. Min cheat coach. Week. Ja. Cheat year, på det jeg har det. Cheat life. Ja. Okay. Ja, men ok, så det kommer an på hva du hadde sist. Og... Ja, og så kommer det jo litt an på liksom, hvem er coachen din, hva sier han, hva framgangsmåte han tenkte å ta, sant? Mm. For hvis jeg plutselig tar helt av, altså hvis jeg hadde fått lov til å ta helt av, ja. Jeg kunne jo lett spist 6000 kalorier på en kveld. Ja, det var det. Ja, ingen problem. Sushi, Ben & Jerry, ja, yeah, chips og alt. Jeg ligger og vrir meg på sofaen, så jeg kunne få ta te. Ja, ja. Så det er liksom ikke da... Altså, det er bra å ha en takhøy der på da, for ja. At da klarer jeg å holde meg... Eller da holder jeg meg i tøylene, jeg bare følger da. Mm. Og så blir jeg ikke sånn tilbake i veka. For du tenker ja, veken mot preppen, sant? Og så er det liksom, jeg spiste 6000 kalorier, ok, men da har jeg spist opp hele underskuddet på en hel veka da, så jeg har tynt meg gjennom. Ja. Hva er poenget? Det er jo akkurat det, ja. Ja. Ja, det. Men det er jo kult hvis du kan bruke en cheat day på sushi liksom, som ikke er så ille. Ja. Så du ikke bare fucker opp hele uken forrige og neste uke liksom. Du får det psykiske avbrekket, det er gisla deg, og, det er, og du er tilbake on track liksom, et par dager etterpå, så det liksom der du var. Ja. Og så er det kommet enda lenger frem igjen, sant? Så det, ja. Men etter da, du har vært på konkurranse sånn opp igjennom, da, altså dagen du stiller, og så vet du at nå skal ikke jeg stille på, jeg vet ikke hvor mange måneder det er imellom, men la oss si at det er et halvt år da. Mm. Har ikke du da den kveld der bare sånn... Hulebord. Ja, du bare... La oss ikke komme hjem. Jeg låser døren, og jeg har bestilt takeaway. Ikke det et eller annet du bare craver da? Altså, etter de gongene jeg har stilt tidligere, så har jo jeg liksom røket sånn 12-15 kilo opp i vekt. Inn noen få veker, og så noen få måneder etterpå, så er det 20 kilo pluss. Det sånn, så det er jo sånn at liksom, når jeg har sett søstrene mine noen måneder senere, så begynner jeg å le det første reaksjonen, og de ser meg, du er feit. Takk, du. Ja, sånn. Jo, men det er jo sikkert sånn at du lite salt i kroppen og vann, ikke litt sånn, så plutselig det bare suger de første, det til seg. De første dagene, da er det jo masse vann og salt, og det er noe som beholder, så det er kanskje 5-8 kilo, så jeg bare ryker opp de første dagene. Ja, det er så fast. Ja. Men min kropp holder jo veldig lett på vann. Ja. Så det er jo veldig individuelt. Mm. Men de neste vekene, da er det jo overspising. Mm. Ja. Det jo, det skal ikke. Jeg har tatt ikke planer etter konkurransene, så hvis jeg ikke har noe å forholde meg til, så det er bare mat. Det er naturlig å komme og handle på butikken, så jeg bare, vær så god, så hvor jeg hun var jo bra trent, og alt, kommer hun en måned etterpå, bare, er det hun? Ja, det er håret, men... Ja, jeg ser håret, ja, det kan ikke være hun. Det er bolletjen, ja. Bare, jeg er ferdig nå. Nei, men ku, men det fascinerer, vi lærer jo mer og mer av dette her, jo mer vi snakker om det. Jeg synes det er i hvert fall interessant å høre. Altså, vel bemerker den, de måtene jeg har gjort etter konkurransene, det er ikke rett. Fremgangsmåten å spise seg opp 20 kilo på noen måneder. Nei. Så det er ikke noe å lære av egentlig. Nei, så de som har notert ned dette her mens du, altså, de kan bare stryke av. De kan bare stryke av at de kan si, det er helt normalt. Det er veldig mange som går på samme smellen. Det er ikke noe unormalt i det hele tatt. Nei. Men det er ikke bra. Det er ikke bra. Bare ikke gjør det. Gjør det. Bare, men det føles godt i hodet. Det føles godt i hodet. En viss tid til det går opp for deg at du har gått opp 20 kilo, og du er ikke så godt i hodet lenger. Nei. Så det er jo mange, jeg snakker jo med flere som har stilt og sliter med akkurat det samme, og
Det er mange som virkelig sliter med seg selv i ettertid på grunn av det. Ja, det gjør det. Ja, at det blir liksom et problem i håpet at de sliter med selvbildet, og også det der at de kontinuerlig bryter løftene om for seg selv. De bestemmer seg for at nå skal jeg begynne på diett igjen, og så krasjer de, og så cheater de, og så blir de bare feitere. Og så bare hater de seg selv for det at de satt et løfte, og så klarte de ikke å holde det. Ja, ja, de lurer seg selv litt. Ja, det er liksom et kjent fenomen. For min del så har det vært sånn, jeg har blitt feit hver eneste bitte gang, og så har jeg egentlig vært ganske tilfreds med meg selv, så jeg har ikke slitet med meg selv. Nei. Sånn sett, for jeg er sånn, ok, men jeg har prestert bra på trening, og jeg har løftet tungt, og jeg skal ikke stille igjen for 2 år, så er det god tid. Så det er ikke noe stress, liksom, så lenge jeg ikke føler jeg kommer til et punkt der jeg føler meg for feit. Men da er det bare å begynne på diet igjen, sant? Men, men det er veldig trist, sånn sett, at det er veldig mange som sliter. Ja, ja, det er jo å prøve å finne denne balansen, og sånn som du sier det, at, for du, altså, du, det er ikke den beste måten å gjøre det på, men du vet jo det, du kommer tilbake, og du kan gjerne gi deg den der psykiske, bare den der, uff, dette er fortjent nå, sant? Men litt for 20 kilo, litt for sånn. Det er litt sånn. Ja. Det er jo det. Man er slitsom, det går så mye opp og ned, så mye, liksom. Ja, det er tungt når du skal på diett igjen, fordi da har du fryktelig mye kjøtt av. Ja. Men jeg har jo liksom, når jeg har rast opp i vekt, så jeg har rast opp igjen til vekt til der jeg liksom var før jeg begynte på diett. Så kroppen vil tilpasse seg veldig lett tilbake igjen til der han var. Ja, okay, og så holder han seg der veldig lenge. Så det er liksom ikke så mye jojo og sånn sett. Det er bare kun masse ned før konkurranse, og så masse opp etter konkurranse, og så holder meg på en viss... Ja. Ja, da er jo det greit. Men hvis du vet hvordan, du vet jo hvordan kroppen din fungerer, og du vet at du har gjort det flere ganger, du får det til. Yes. Rett og slett. Men jeg har ikke, det er jo en måte jeg ikke har lyst til å fortsette på, for jeg har jo slitet på diett hver eneste bit i gang, for det har vært så fryktelig mye å ta av seg. Ja, det er det, ja. Og det er litt tungt. Ja, det kan være litt tøft. Men det, nå løper jo tiden fra oss her, men jeg har bare lyst til å, altså du driver jo med mye, sant? Du dedikerer jo livet til dette med fitness, og du har det egne i businessen med skoene, og du jobber 100% som elektriker, altså hvordan får du tid til alt dette her? Det er jo bare 24 timer i døgnet, du må jo sove også. Nei, men det er imponerende, så du er flink, det er jo virkelig en som jobber hardt her, Andreas. Ja. Og vi tror jo det at vi jobber hardt, vi også. Men vi har stadig med oss gjester som gønner på like linje gjerne mer enn oss også. Så vi blir jo bare mindre og mindre. Og mer og mer i kjelleren selv. Ja, rett og slett. Men det er sykt, altså, hva du har fått til da. Jo. Og det er spennende å høre hvertfall dette med skoene og det, hvordan i fremtiden vi bringer og... Og dette med fitness også, for det er gøy å følge med. Det er litt sånn som vi har sagt i tidligere gjestene, sant, at selv om man ikke assosierer seg så mye til hverdagslig med hverandre, sant? Nå har jo meg og deg jobbet et par ganger, sant? Så jeg vil jo si det at jeg kjenner deg. Ja, ja. Sant? Men det er jo det der med på Instagram, så får man opp, sant? På story, så at man kan liksom følge med litt på livet til hverandre. Ja, ja. Og det er gøyt, og det virker for så du og Lasse koser dere, og dere har kontroll på ting. Og... Det gjør vi. Ja, det er en kjempesøtt pusekatt også. Så, ja, den er kjønn, altså. Den er fin. Ja, jeg må bare si det at jeg får et par snapper av Lasse når han sitter på do, og da ligger den pusen der og koser seg nede på tæren hennes. Hver morgen, sier han. Ja. Nei, men er det noe du vil spørre om, Andreas, her? Jeg er veldig fornøyd med gjesten vår. Kanskje vi har en sted, om du har noen plugs, noe du har lyst til å si selv, eller promotere, eller noe. Ja, og så, jeg har jo sko nå, og de får, som sagt, tidligere i episoden, så får du tak i dem på Gymsport Exhibition. Du får tak i dem på nettsiden til Gymsport også, gymsport.no. Du får tak i dem i Nordic Power, City Chivira i Sandnes. Også på hjemmesiden vår, highvoltagesports.com. Ja. Og dette ligger vi også ned på infoen, på episoden, sånn at det bare går og trykker. Ja. Nei, men skal vi lufte litt her da? Ja, det kan vi. Kose oss litt. Yes. Ja. Vil du spille oss ut? Ja, spille oss ut på outroen. Ja. Cool.